Velkommen skal du være. Mitt navn Alacho. I dag skal jeg fortelle dere litt om hva det som foregår på min kanal. Og jeg har også en sykt spennende, kul konkurranse som jeg tror mange av dere kommer til å digge, så se gjerne hele videoen. Først av alt så har jeg lyst til å besvare spørsmålene hvorfor kommer det ikke så mange videoer lenger. Det rett og slett fordi jeg har begynt i en fulltidsjobb, og det ekstremt stress. Jeg prøver, som jeg har sagt i kommentarfeltet til noen av dere, å publisere en video i uken, og det kommer som regel på søndager, og da har jeg mer lyst til å publisere en video i uka enn å produsere 7 kjempedårlige, veldig hektiske, og prøve å lage en bedre, litt lengre video. Så det håper jeg dere synes akseptabelt. Som sagt så har jeg en skikkelig, skikkelig kul greie gående i dag. Jeg skal annonsere konkurranse, og det sammen med en kompis av meg som heter Lasse. Han ifølge meg, en av de kuleste artistene som driver med... Han lager kunst med sprayboks, rett og slett. Og vi skal sammen med dere... Nå skal dere få høre hva vi skal gjøre, men først så skal vi faktisk møte Lasse. Så står jeg her og kaster stein. Det så sosial, Lasse. Hvordan går det? Bra. Ja, det går bra. Ja. Nå må du fortelle folk hva det vi skal gjøre. Jeg har teasa litt fra, men nå må du faktisk fortelle litt hva du gjør, og så litt hva vi skal gjøre. Ja, nå vet jeg ikke hva du har sagt da. Jeg har sagt at du en av Norges kuleste artister som driver med sprayboksmalerier. Eller, jeg sa det du sa, men jeg bare husker ikke hva det var nå. Ja, hyggelig. Som du hørte, så var jeg som sa hva han skulle si, altså. Ja. Jo, Arne, kunst med sprayboks, rett og slett. Skjær ut sjablonga. Og vi har bestemt oss for å gjøre et lite samarbeid. Og i den forbindelse så ser vi for oss at dere i kommentarfeltet under her nå skriver inn enten en superhelt eller en gaming-karakter. Yes, og da gjerne favorittkarakteren deres. Mm-hmm. Så skal vi sammen plukke ut en vinner. Så skal jeg spraye den superhelten eller den karakteren sammen med My Man. Yes, jeg gleder meg veldig. Og kanskje sammen med deg skal du få det bildet. Så du får bildet av din favorittkarakter. Vi kan, hvis det ikke alt for langt unna Oslo-området du bor, kjøre til deg med maleriet og være med deg. Du kan være med å lage det og være med på video. Det skikkelig kult. Så folkens, da gjenstår egentlig bare det. Og sjekk ut Facebook-siden til Lasse. Det ligger der nede. Det har også gått noen sånne småbilder av hva Lasse har gjort før gjennom videoen. Jeg håper du har likt det. Sleng igjen en tommel opp hvis du vil ha flere sånne konkurranser. Husk på, du kan vinne bildet ditt. Kommenter under. Legg også gjerne ved en tegning selv hvis du har lyst til å illustrere hvordan det skal være. Forstår Ranheim, vi ses. Det gjør vi. Ha det!